Det dynamiske demokrati. Det dynamiske demokrati er et demokrati jeg har designet. I det så bruker man internett til å stemme. Da kan man endre hva man stemmer på når man vil, og man trenger ikke vente 4 år. I det etablerte demokrati stemmer man på partier. I det dynamiske demokrati stemmer man på individer. På bildet her ser man øverst det etablerte demokrati med 2 nivåer. Velgere som stemmer, og partier som mottar stemmer. Under på bildet ser vi det dynamiske demokrati med mange nivåer. Det fungerer slik at alle begynner på nivå 1. Så kan 10 personer fra nivå 1 stemme en person opp til nivå 2. Så kan 10 personer på nivå 10 stemme en person opp til nivå 3 osv. Ved å ha alle disse nivåene mellom de som er nederst til de som er øverst, skaper man et initiativ for de imellom til å diskutere og forklare sin politikk til andre for å jobbe seg opp på et høyere nivå og få flere stemmer. Det dynamiske demokrati øker interessen for politikk i samfunnet. Man kan gjøre det dynamiske demokrati enda mer dynamisk ved å fjerne kravet om at man må ha 10 stemmer for å komme opp et høyere nivå. Man kan fjerne nivåene imellom og lage et ubegrenset med nivå fra bunn til topp. Da kan alle stemme på alle, og så må man telle opp antall stemmer alle får. Så hvis for eksempel 2 personer stemmer på person A, og 3 personer stemmer på person B, og A og B stemmer på C, så har C 7 stemmer. A sine 2, B sine 3, og A og B. I det etablerte demokratiet har alle en stemme selv om noen er flinkere enn andre i politikk. Det dynamiske demokratiet løser dette problemet ved at de som er flinke i politikk kan jobbe seg opp og få stemmer fra de rundt seg. Da får de flere stemmer som de kan sende videre til de over seg. I det etablerte demokratiet så er det vanlige velgere som bare har en stemme som følger med politikerne som sitter øverst. I det dynamiske demokratiet så blir de som sitter øverst nøye fulgt med av de et nivå under som også er engasjerte, og de blir også nøye fulgt med av de et nivå under dem igjen. Alle politiske partier må etablere det dynamiske demokrati i partiet sitt, og så må de inkludere hele samfunnet i partiet for å benytte seg av det dynamiske demokratiet. Hvis vi får etablert det dynamiske demokrati i Norge, så vil alle problemer løses.